Kongen på haugen heter denne perlen her. Da har du enten frosk, du må kysse mange frosker for å finne drømmemannen, frosk og kaos, eller er det drømmemann og indre fred? Ja, hvem vet? Anne-Marie, det er jo fenomenal med fargesammensetninger og komposisjon. Legg merke til alle detaljene. Her står man da og prater og flørter. Det er jo mye av det, dette spillet med frosk og drømmemann. Er det prinsen? Her står du og prater og prater og prater og prater, bla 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 bla. Ja, og så må den da levere på deg det du forventer. I, er dette kongen på haugen? Hvem er din konge på haugen da, ikke sant? Og da ser du her at skatten plutselig, den blå safien, ligger der nede. Skatten er og har hele tiden vært inni deg. Og se på den nydelige figureringen ned til skatten, som minner deg. Det er en sommerfugl med en naken, flott kvinne, som, sånn slik som du er, når du må ut av puppen og inn i det originale. Som en sommerfugl kommer frem som den du er. Den originale, unike som du er. Denne nydelige figureringen av den, og flere mennesker som står her, og hun som spiller opp og sier du må se denne veien, magiske, ordentlig magiske figurer, og som titter ut av hi og sier, nei, men i all verden, det har jo skatten inni meg jo! Og det har du, det er så genialt laget dette her, det er ingen som kan ta fra deg noen ting. Du må tro mer på deg selv, komme ned i dybden, komme ordentlig i kontakt med ditt eget indre, høyre og venstre hjernealder, finne balansen, tørre å være deg selv. Da finner du drømmemannen, du finner den indre freden, men mange må kysse en del flosker for å finne den rette kongen på haugen. Yes!